Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TVen. Vi på vei til Vestlandet, Norges ville og vakre vestkyst. Enten du søker ro i naturen, spenning i høyden, eller bare vil oppleve noe av det råeste Norge har å by på, så bør du bli med oss på en reise gjennom denne magiske landsdelen. Vi kjører nå på E39 fra Trondheim og skal til Kristiansund i dag. Til høyre for oss her så ser dere Arasvikfjorden, hvilket betyr at vi fortsatt i Trøndelag. Vi kommer nå snart til Halsa for å ta ferga over til Kanestrømmen. My tears on a broken dream and maybe I just can't forgive another mistake. Maybe I don't want to feel this heartache. Every time you let me down I get to thinking I don't even know why. Det først når vi kjører i land fra ferga at vi har kommet til Møre og Romsdal. I don't know why I try. I have cried many times over you. Sleepless nights. Til venstre har vi Gjemnesundbrua. Her fortsetter E39 videre sørover mot Molde. Vi skal imidlertid ta til høyre i rundkjøringa her fremme og følge riksvei 70 som går til Kristiansund. In the faraway town where I met you, baby. I have cried many times over you. Sleepless nights, what a crime. Wasting my tears on a broken dream. Dalabukta bobilplass ligger på nordsida av Gomalandet med flott utsikt utover bukta. Bakenfor der ser man så vidt i Storhavet. Her finnes det fasiliteter for å tømme grå og svartvann, samt muligheter for å fylle opp ferskvannstanken på bobilen. Det er ca. 1,5 kilometer å gå inn til sentrum fra bobilparkeringen. På veien dit valgte vi å gå langs småbåthavna i Vågen. Man kan også gå gjennom mellomverftet. Her har det vært skipsverft siden 1865. Dette er Norges eneste skipsverftsmuseum. I dag benyttes verftet til å vedlikeholde veteranfartøyer. Her finner man blant annet 3 slipper og en verkstedbygning. Det er aktivitet her hele året, og mange veteranfartøy har sin kaiplass i tilknytning til verftet. Når vi kom til havna, så dukket denne karen opp, nemlig Kristiansunds store sønn Ole Gunnar Solskjær. Og her står han i godt selskap, for litt lenger bort på kaia så finner vi klippfiskkjerringa. Det er alltid hyggelig å sette seg ned for å se på båttrafikken på havna. Vi bestemte oss for å ta en runde med Sundbåten. Den fungerer både som kollektivtransport og som en slags havnesightseeing for både fastboende og gjester. Sundbåten går mellom Kirkelandet, Gomalandet, Innlandet og Nordlandet. Sundbåten startet passasjertrafikk i 1876 og har vært i kontinuerlig drift siden da, og er verdens eldste kollektivtransportselskap. I 2026 er det altså 150-årsjubileum.
Det Kristiansund kommunale Sundbåtvesen som drifter båtene i dag. Båten gratis å reise med. Da fortsetter vi vår tur langs kysten av Vestlandet. Vi skal nå kjøre gjennom den andre undersjøiske tunnelen som leder ut av Kristiansund, nemlig Atlanterhavstunnelen. Vi skal nå reise over Averøya for å oppleve Atlanterhavsveien. Vårt første stopp langs Atlanterhavsveien her på Geitøya. Her må det da være mulig å få noen blinkskudd av det flotte kystlandskapet. Eldhusøya kanskje den mest populære plassen å stoppe på, for her har man anlagt en flott gangvei rundt øya med utsikt mot Hustadvika. Atlanterhavsveien har til sammen 8 bruer. Storseisundbrua vel den mest fotograferte. Den 260 meter lang og har en seilingshøyde på 23 meter. Atlanterhavsveien 8,3 kilometer lang. Det tar ikke mer enn 7-8 minutter å kjøre strekninga dersom du har det travelt. Men det finnes flere rasteplasser underveis. Vi anbefaler virkelig at man gjør et stopp for å bivåne denne naturbaserte turistattraksjonen. Atlanterhavsveien en del av den nasjonale turistveien som går langs Atlanterhavskysten. Vi skal nå følge den her videre helt ned til Bud. Ergan kystfort et krigshistorisk museum fra 2. verdenskrig som ligger her i Bud. Fortet ble bygd av tyskerne i perioden 1941 til 1945 og var en del av Atlanterhavsvollen, som var en samling av kystfort langs hele norskekysten. Det var strategisk viktig for den tyske okkupasjonsstyrken å gi beskyttelse utover Hustadvika, samt skipsleiene mot Molde, Ålesund og Kristiansund. Da har vi startet på dagens siste etappe. Vi har bestemt oss for å overnatte på en campingplass i Malmefjorden.
ny dag, og nå skal vi kjøre til fergeleie i Molde for å ta ferga over til Vestnes. These feelings I have for you. Every day when I see your face, my heart skips a beat. Du vet at du er ute i siste liten når du kjører over et tomt fergeleie med klampen i bånd, og fergemannskapene signaliserer at du må gi på enda mer for å rekke ferga. Når man tar ferga fra Molde til Vestnes, så får man en flott utsikt over både byen Molde og det omkringliggende fjordlandskapet. Rett ved sjøen ligger Aker stadion, et moderne fotballstadion som huser Molde fotballklubb. Dette er vel en av de flottest beliggende stadionene i hele landet. Her har arkitekten virkelig gjort seg flid med både selve byggverket og områdene rundt. Sammen med Seilet hotell så danner disse bygningene en fin ramme rundt Molde by når man ankommer via sjøveien. Hei folkens, i dag er vi på tur igjen. Nå skal vi til Sunnmøre. Vi skal nærmere bestemt til Ålesund. Don't mean to be pushy about it. Som dere ser, vi er litt varme, og det skyldes ikke godt varmeapparat i biler. Akkurat nå så kan jeg melde om 30 grader her på Sunnmøre. Det er helt fantastisk. Ja. Vi har nettopp stoppet det på en Kiwi-butikk, og det vi handlet der det var brus og øl, altså. For det er det vi trenger akkurat nå. Close to my heart. Vi har nå bare 2-3 mil igjen til Ålesund, og har tenkt å tatt inn på en av byens 2 bobilparkeringer. De er jo begge 2 veldig sentralt, med gangavstand inn til sentrum. Veldig ideelt. Nothing I have can make you better, baby. 'Cause you've got something oh so right. Something oh so right. Oh so right. Da står vi i kø på bobilparkeringen i Ålesund. Her er det stappfullt nå, og klokka har ikke blitt 1 ennå. Nå har Anbjørn funnet en bil som skal ut her om en liten times tid, og den står veldig greit til, så når de får pakket sammen og kjøre ut, så kjører vi inn der, tenker jeg. Hei! Da har vi fått en plass på bobilparkering her i Ålesund. Vi fikk en plass på første rekke, og har nå full oversikt over skipstrafikken utenfor her. Det er 26 grader varmt, så vi har det egentlig ganske greit akkurat nå. Nå skal vi på sightseeing i Ålesund. Vi tok en tur på byfjellet Aksla først. Da får man et bra overblikk over Jugendbyen, Sunnmørsalpene og øyene utenfor byen. Nei da, Angunn, du lurer ikke oss. Vi ble kjørt opp til fjellstua etter at vi fant ut at det var for varmt å gå trappen. I Ålesund er det et tidsskille før og etter at hele byen brant ned i 1904. Mye av bykjernen ble gjenoppbygd i jugendstil. Derfor finner man bygningsfasader med ornamenter, tårn og spir. Klok av skade ble alt bygd i mur og stein i stedet for treverk for å få bedre brannsikkerhet. Det var mange arkitekter som ble engasjert under gjenoppbyggingen. Her var det ingen standardtegninger, og følgelig så fikk man mange arkitektoniske variasjoner på bygningene. Ålesundere fikk ikke bare hjelp fra hele landet til gjenreisninga, også utlendinger bidro økonomisk. En av de her var Tysklands keiser Wilhelm 2.
neste episode drar vi til Vestkapp. Etter å ha kjørt opp bakkene til fjellplatået, blir vi honorert med den fenomenale utsikten her. Så heng med, så får du se hva som skjer.